Transport I planter. Plantene inntok landjorda for over 450 millioner år siden. Hovedutfordringen ved å gå fra akvatiske til terrestriske habitater vannmangel og risiko for uttørking. Mosene har løst dette enkelt ved å ta opp vann og næring direkte gjennom overflaten ved diffusjon. Dette har begrenset mosenes størrelse. Karplantene, derimot, har utviklet et indre transportsystem for vann og oppløste stoffer. Dette kalles ledningsvev eller kar. Utformingen varierer noe med karplantegruppe. Vann og oppløste mineraler transporteres gjennom vevevet, mens fotosynteseprodukter og andre organiske forbindelser transporteres gjennom silvevet. Vevevet hos blomsterplantene inneholder vevrør og trakeider som består av døde celler med lignin som forsterker celleveggene og bidrar til å holde planten oppe. Silvevet hos blomsterplantene inneholder silrør som består av levende celler uten cellekjerne og andre viktige organeller. De forbundet med følgeceller som bidrar med organiske molekyler. I røttene ligger ledningsvevet I en sentral sylinder som omgitt av en innerhud, bark og en ytterhud. Mineraler tas aktivt opp fra jorda til planterøttene, og vannet vil følge passivt etter ved osmose. Dette skaper et rottrykk. Vann og mineraler tas opp gjennom rothårene og passerer barklaget enten via kanaler I cellemembranen, som kalles plasmodesmata, eller gjennom cellevegger og luftrom mellom cellene. Væsken tvinges gjennom en selektiv cellemembran for filtrering av skadelige stoffer før den går inn I ledningsvevet. Hvordan det mulig å få vann opp I høye trær mot gravitasjonskreftene? Rottrykk og lufttrykk kan virke inn, men ikke av stor betydning alene. Vann har også en tendens til å stige I tynne rør på grunn av kapillærkrefter, men dette kan bare forklare noe. Hoveddrivkraften bak vanntransporten transpirasjon som danner et undertrykk I vevevet. Undertrykket trekker på vannsøylen samtidig som rottrykk og lufttrykk kan presse vannet noe opp. Kohesjon og delvis adhesjon, som til sammen kalles kapillærkrefter, sørger for en sammenhengende vannsøyle. Vanntransporten går I én retning, mens fotosynteseprodukter transporteres I flere retninger fra bladene der de lages, og til eller fra lagring I røttene og til forbrukssteder I vekst. Av- og pålesing av sukker til og fra silvevet gjennom følgecellene krever energi. Langtransporten I silvevet antas å være passivt drevet av trykkforskjeller mellom stedene hvor sukkeret lastes inn og ut av systemet. Trykkforskjellen skyldes at vann går inn der sukkerkonsentrasjonen høy og ut der sukkerkonsentrasjonen lav. Utviklingen av et avansert indre transportsystem en viktig grunn til at spesielt de dekkfrøete blomsterplantene blitt så dominerende og suksessrike på landjorda.